Hallo, ich soll kommen, du brauchst ein neues Video, hab ich knall mehr. Christopher, No, yes. yes, nur spielen wir Fußdraft. Der mit dir auf dem Kanal einfach. Nein, das können wir alle. Ja. Das können wir viel mehr. Das können wir schon ausgehauen. Ja. Das können wir mehr. Skundiglet. Ich kann schon warten, dass mein Platz. Ich kann noch nicht schon mal Platz hier bekommen. Oh, okay, jetzt kann man starten mit Messi, Tevez, Bale, Abraham, El Coutinho. So, schön. So, go, hallo. So. Zähler hier. Wow. Und da. Messi. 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 Okay. Ja, nå får dere se når det er ferdig. Ok, nå skal vi bytte her. Sjekk hva vi har her. Her har vi... Vent litt, vi kan begynne her. Vi har Julius Caesar. Og så kan dere bare se. Ja, det er forskjellig folk. Ja, dere ser de. Ok, da skal vi prøve. Prøve oss litt frem her. Kanté. Ta Kanté. Kanté først. Mot han. Og så har du byttet de to. Pluss 6! Åh, det sa du ikke du! Det vet jeg ikke. Ja, men du sa at det ikke kom til å skje, du. Jeg har ikke sagt det. Og så... Det var for å bruke et lille, eller? Så får vi ta han VB. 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 Hvem går? Det er helt til venstre. Han. Helt til venstre? Der. Der? Nei, en til høyre. Han. Så prøver du å ta han mot... En opp. Det blir bare dårligere. Nei, det blir litt bedre. Sånn, ja. Og så tar du bytte han mot... Åh! Jeg vet ikke at det vil se, men når vi bygger et La Liga, når man har fått midt opp av La Liga, venstre midt La Liga, man har fått høyre midt La Liga. Ok, nå får du styre reisen. Nå har jeg gjort det jeg ville. Så ja, nå heller han på her. Og pluss 6. Han er bare etter. Det ser voldsomt bra ut. Skjer. 89, ikke mi. Og 84 reita. Men han kan jo komme til å høre. Vi vet ikke om det. Så det er bare den. Men hvis vi finner han... Men... Kom an, skuntig. Ja, det er jo ikke øyeblikket. Ja, men du har gått 4 ned i kjemi, du. Nei, 3 ned i kjemi. Du må gå opp igjen. Sånn. Nå er vi 89 igjen. Fortsett. Nei, det er minus, ja. Han er MS-en. Nei. Nei, han går til keeperen. Prøv keeperen. Han, nei. Til høyre. Ja. Doris. Prøv. Det er litt... Det er det samme. Ja, det. Hvorfor de? Fordi han... Ja, ja, men han har ikke mye med deg to. Åh, litt sikkert! Jeg klarte det, fordi han er på Frankrike, og jeg glemte Frankrike. Åh, ja, ja. Åh, ja. Prøv å bytte plass på... Fabrega. Nei, bare prøv å bytte plass på... Sjekk her. Han og han. Han og han. Ja. Nei, det er minus 14, det. Ta litt tilbaks. Au, åh. Nå er vi jo halva lag i Frankrike. Sjekk her! Frankrike. Men du kan faktisk få... Og så jeg må bare sette opp at du får meg til meg rating. Nei! Hva skjedde? Jeg vet ikke om dere ser det. Nei! Kameraet mitt knuste! Ah, jeg fikk det tilbake. Kameraet mitt har knust! Ok, nå skal jeg ikke...
Ødelegger det for mye? Du ble redd der. Du skulle ikke være vei. Men det ok, så setter vi han og putter han. Nå har vi øyeblikk. En video i 9 minutter. Ja, nå har vi 90 og 84 hvis du ser helt oppi det. 90 og 85. Så må vi ta butta litt mer her da. Det er at vi butta de rekkefølge på hvor du vet av det. Ah. Ja, du vet ikke det. Nei, jeg vet ikke. Nå må han ta og gjøre sånn. Og så han er jo han der, kan jo bytte sånn. Her fra Bayern. Og bytte sånn. Og Bayern. Og han der og er jo vel bedre enn han nå. Og det har ikke gått der nå. Kanskje hvis jeg bytte han keeperen med han? Nei. Det er fortsatt 90-85. Med han? Nei. Skyt i. Ja, det vet jeg ikke. Da er det manager som kan hjelpe oss. Det er ikke min. Ja. Håper vi får en franske. Franske. Sjekk her! Ja, det er dritig. Men vi hadde jo mange fra Spania også. Ja. 94, ikke min. Prøv med han der da. Han bromsen. Nei. 94 han nå. 90. Ok, jeg må bare ta han. Nå har vi 94 kjemi her. På den første futtraften med filmen. De der var de tre beste. 179 til sammen. Så jeg glemte å ta solbrillene på. Det var det, ja. Ja, det var det for vi fikk det dårlige. Mhm, ja, det var perfekt. Vi hadde 8 spillere her fra Spania. 7. Åh, da. Åh, da hadde vi... Åh, ja. Åh. Ok, da tar vi og spiller kamp i neste. Du kan spille kamp. Skal du spille kamp? Ja. Ok, da tar vi og spiller kamp i neste episode av Futt. Nei, av... Futtraftdelt. Nei, så i neste episode av... Hva skal det... Futtraftdelt 2. Nei. I neste episode av... Hva heter serien? Futtraftreisen. Nei, hva kan den hette? Nå setter den bare litt... Nå har vi kommet frem til at serien skal hette Bruker FIFA Points. Så da får dere se kamp i neste episode. Takk for oss. Ikke glem å like og abonner. Vi har nått 54 abonnenter. Dere må abonnere nå. Nå skal jeg ha 60. Neste mål. Så takk for meg. Ha det.